noen som har spurt, eller det er noen som har lurt på om jeg liksom kan dele litt rutiner, alt fra hår og sminke og ting jeg gjør. Så jeg tenkte at det skulle jeg prøve på i dag. Jeg synes det er vanskelig å lage et innlegg om det, med bilder og sånne ting. Og så synes jeg det er så vanskelig å forklare, og man bruker så mye tid på å forklare. Så derfor så tenkte jeg at nei, det er det mye bedre å bare lage en video, rett og slett. For da slipper man den lesinga, egentlig, vet. Så i dag skal jeg prøve å bare gjøre en helt sånn hverdagslook på en måte, og sånn jeg sminker meg ellers. Og så får vi se hvordan det går, rett og slett. Og det første jeg starter med er at jeg har renset huden min, som jeg alltid gjør. Og så bruker jeg den her, som er et serum fra Vichy, Mineral 89, som jeg bruker hver dag. Og så er det over til primer, og da bruker jeg den her fra Elf, som heter Poreless Face Primer. Oh my god. Så har jeg på forhånd vetet, eller hva man kaller det, en beauty blender som jeg bruker. Og så pleier jeg alltid å spraye den med setting spray. Foundation så bruker jeg fra Colourpop. Beklager at den var litt greasy og litt sånn ekkel, men det får gå. No Filter Foundation i fargen Light 60. Da pleier jeg som regel å... Det varierer egentlig litt hvordan jeg påfører det her. Men nå tar jeg bare litt på fingeren, og så dabber jeg rundt omkring her. Det gikk jo overraskende bra. Så er det over til concealer. Da bruker jeg også fra Colourpop-serien, som heter No Filter Concealer. Den her har fått veldig mye skryt på YouTube. Det var sånn jeg fant den, forresten. Mange som har vært veldig fornøye med den. Du vet du har mye når du ikke finner en noe av det du vanligvis bruker. Merker at dette her kommer aldri til å greie å få til på en perfekt måte, fordi det går ikke. Ja, i hvert fall, nå går jeg inn med en NYX Eyeshadow Base. En lille greie her. Den går jeg inn med, altså den bruker jeg uansett om jeg skal ut, eller om jeg skal... Påfører jeg med en kost, og så drar jeg det bare ut med fingeren min. Enkelt og greit. Så er det over til jeg bruker. Jeg må beklage at alt jeg har av sminketing er sånn innklistret i alt mulig rart. Det her pleier jeg som regel bare å gå for en veldig sånn nøytral. Sånn du ser. Man ser hvem jeg har brukt og ikke brukt. Ut. Den er helt ny. Bronzeren min, som er Butter Bronzer, den er knust. I 1007 biter. Og nå er det pudder utover hele greia her. Ja da. Den bruker jeg også som en øynskygge. Så da tar jeg rett og slett og finner en annen liten kost. Og så bruker jeg... Den er heldigvis ikke knust, og den er den nyeste. Dette er en blush som heter Berry Amore fra Milani. Jeg synes det er litt fint med litt rosa også. Nå skal jeg fikse øyenbrynene mine. Nok en gang, jeg vet ikke om dette er liksom den rette rekkefølgen å gjøre det på. Men da børster jeg først bryna mine. Jeg børster dem ned.
Det var et bry. Og by the way, så bruker jeg den brow pomade-greia fra Makeup Mecca i den lyseste fargen, light. Perfect brow pomade. Og en veldig sliten øynbrynskost, som også er fra Makeup Mecca. Det kunne blitt verre. Jo, nå kan jeg egentlig pleier å bake under øya. Ja. Så jeg har en egen beautyblender til det, som er helt tørr, som ikke er fuktet eller noen ting. Colourpop No Filter Setting Powder. Det var jo veldig lett å se. Nei, gir opp. Så den bruker jeg, og da bare dipper jeg litt oppi der. Sånn omtrent. Så. Mens den setter seg, eller ja, så går jeg inn med en inn i den samme bronzeren. Litt oppover. Jeg bare egentlig sånn, det er ikke noe rutine på hvordan jeg gjør det, jeg bare børster på litt. Så er det over til nesa. Da bruker jeg en stick, som er NYX Wonder Stick. Her er det farge på den her. Light Medium. Jeg liker bedre å bruke den på nesa enn pudder, for da føler jeg liksom at jeg får litt mer kontroll på hva jeg egentlig driver med. Og så bruker jeg den samme som jeg la foundation med. Og bare... Og nå har den pudderet sittet lenge nok, så nå kommer jeg bare til å ta en pudderbørste fra Real Techniques. Så går jeg inn med en ny børste og blushen. Nå kommer jeg til å... Herregud, nå er det mye sør det her. Kommer jeg til å ta en liten børste, hvis jeg finner en liten børste. Jeg tar den her, som er en Moisturing Lip Gloss fra Isadora. Den er egentlig så å si tom. Og jeg pleier å bruke vaselin, den som heter Rosy Lips. Bare bruker jeg kosten fra den andre. Nå er det over til mascara. Nå begynner vi å nærme oss noe her. Da bruker jeg en mascara fra New Color. Den begynner å bli litt tørr. Prøve å tvinge ut det siste av den da. Nå er det i hvert fall over til vipper. Jeg vet ikke hva de heter for noe. Og jeg bruker, altså disse vippene her, den jeg bruker mange ganger før jeg må kvitte meg med det, holdt jeg på å si. Fra en Kiss, merke Kiss. Kolleksjonen heter Couture. Det er flere forskjellige modeller, eller typer da. Husker ikke hva de her heter, men det er de jeg synes på at det er mest naturlige. Naturlige. Når jeg har brukt det en stund, så legger det seg liksom alltid lim i kanten her. Da tar jeg en liten saks. Fordi før pleide jeg å plukke det av med en pinsett. Men veldig ofte så drar du med den som holder alle vippehårene. Så nå har jeg lært meg noe nytt. Jeg bruker en sånn liten saks og veldig forsiktig klipper vekk det overflødige limet. Og så har jeg et annet lite triks. Hvis man har brukt litt lys øynskygg og sånne ting, så legger øynskyggen seg gjerne i kanten der lima sitter. Jeg har en liten børste, og så har jeg en kajal, eller ja, autofokus, oh my god. Sånn, den er ganske brukt, den var spiss før altså. Ta litt på børsten, og så bruker jeg børsten på den kanten innerst, så
Som det på en måte, jeg fargelegger den svart igjen da. Lippelid mitt begynner å bli en smule gammelt. Duosensitiv. Jeg hadde VIP-extensions en periode, og det var seriøst de deiligste månedene av livet mitt. Eneste problemet var at etter å ha fylt på VIP-extensions et par-tre ganger, tror jeg, så begynte jeg å reagere så ekstremt, og ringer en av Notre Dame. Den her. En løsvippepinsett. Den er super. Jeg brukte vanlig pinsett før, men jeg har funnet ut etter jeg fikk den her. Revolusjonerende når det kommer til å putte på vipper. Og da legger jeg den så nære som mulig. Til å fikse så disse halvville øynbryna skal ligge der de ligger da. Denne er fra H&M. Sharpening Gel. Så over til det siste, så tar jeg setting spray. Gir den en liten shake. Dette er det verste, jeg greier aldri å se bra ut når man gjør det her. Jeg pleier å nyse. Jeg vet ikke hvorfor. Jeg pleier aldri å nyse når jeg gjør det her, så jeg bare venter på at jeg nyser, og så sitter løsevippen igjen oppe i øyebrynet eller noe. Hvis jeg ser at det liksom er noen perler noen sted, så bare dabber jeg det litt sånn forsiktig inn med den der. Hva gjør du? Amanda. Wow! Det ble da noe. Herregud. Jeg synes ikke det ble så ille. Det kunne blitt langt verre. Altså, som sagt, litt skuffende det som har skjedd med bronzeren min. Jeg skal prøve å... Jeg ble veldig glad i den. Jeg ble veldig skuffet når jeg så at den var knust. Så jeg skal prøve å fikse. Neste video så skal jeg vise frem litt sånn... annet enn det her, for å si sånn. Neste video så kan jeg lage over flere dager, ta seg rett og slett, vise litt hvordan jeg fikser håret mitt, litt hvordan jeg styler det, og litt hva jeg gjør, og litt sånn hvordan styler håret ditt hvis du har litt dårlig tid, som jeg veldig ofte har. Og så håper jeg dere likte videoen, og kan eventuelt abonnere på kanalen min, lese bloggen min, whatever. Det er kjempegøy hvis folk synes det var gøy å engasjere seg. Så ses vi igjen om ikke så lenge.